det var det jeg hadde å si, og så har jeg alliert meg med ei fra Førstdal. Så nå kuppar med dere og med litt sånn Vest-Telemark. Mål og et stev fra Førstdal. Vær så god, Elin. Stevet er ikke fra Førstdal. Det ble skrivet her i salen enda i stad, det er til klimakonferansen. Hvis det er litt sånn dialekt, så er det bare en utfordring til at nå har vi utvidet grensene her, så nå får de bare plant lærdykken og forstå Vest-Telemark. Sånn er det. Skal vi se. Nå har vi vært på seminar om klimaforandringene i disse dager. Det er ikke moro med flom og ras. Det koster penningen øker vas. Vi må ta grep og da trengs litt mas. Ja, vi må mase om at ting må skje. At penningene kommer fra den gode fe. Så alle sammen ei fremtid får på denne jorda som vår. Om alle haustar som de sår. Kommunene har et handlingsrom. Å kjøpe klimasmart er aldri bom. Men alle tiltak i plan må med. Av gode tiltak vi bygger i tre. Bruk endelig biogass som vi må be. På skogen har vi en liten kuflokk. De ligger og rapar, produserer mjokk. Av gras de lager både mjokk og kjøt. Rett så bærekraftig og grepa gøtt. Sur i dem dei, sur i dem dei, lokalmat er viktig for liten og stor. Sur i dem dei, og sur i dem dei, nå set vi klutan til for moder jord.